Oh my god. Skal vi hjelpe deg? Nordre og Snorre og prøver å sette opp et prosjekt for å drive med Nordkopter. Jeg er litt usikker på nøyaktig hva han egentlig driver med. Nei, akkurat nå så kommer det skitt på min hvis jeg ikke har tre postfix. Akkurat i min løsning er skuddet litt dyp, og så kunne du gå ut og lete om å sette oss på en film, og så kunne du gå ut og gi en film. Jævlig drømme. Så kan man kritisere eller Windows oppsette ditt, Nils. Ok. Da vi kritiserer Windows videre. Jeg sladder deg. Snorre, har du troen på dette? Klart det. Nå har vi skrevet inn en liten throw super exception i her, så nå skal den i teorien bare lett snurre litt. La meg. Ok, så prosessen for å teste våre fine Nordkopter-apper er først å starte opp dronen, koble på med mobil-appen, og da resette sensorene, og vi håper at dette skal gjøre dronen mer stabil. Og når vi har gjort det, så kobler vi laptopen her på wifi-hotspottet til dronen, og kjører programmet. Og programmet vårt har en relativt enkelt oppsett her. Det første som skjer er at den letter. Så prøver han å snurre med klokken. Og den har også innebygde såkalt animasjoner. Her har vi flip left. Så vi håper dronen faktisk skal flippe rundt. Eller gjøre en barrel roll. Deretter så skal den stoppe og lande. Kan du? Og bare på en måte gå inn på virtual machine sin IP. Ja. Føles det som en sånn NASA-kravet her. Ufta. Nå er det ikke bare fremover. Jeg skjønner ikke hva vi skriver som gjør det. Det er ikke sånn sensoren er litt... Når du ikke måtte... Det er ingenting som jeg måtte justere. Ja, du måtte tilte for å få den til å stå opp. Det blir bra, det er flest innom den. Hva var det for noe? Styrte den min. Nei, jeg tror ikke vi har slått dette, tror jeg. Ok, nå prøver vi. Nå satte vi den litt ubyggelig, tenker vi. Er det en bolt masse, så jeg? Stay low, guys! Skal du kalibrere den først nå? Ja. Det var det jeg sa! Hva skjedde der? Hvis vi bare... Det var spesielt. Åja, han stoppte med en gang. Ja, for en millisekunder da, tror jeg. Ja. 1, 2, så skriver 10 eller sånt da. 10 eller 20. 10 er jo kanskje lavt også. Det kan være sekunder. Ja, ja, ja. 1, 2, 3 sekunder. Jeg tok 2 sekunder nå nettopp. Ja, ok. Det er litt og litt, sikkert. Ja. Kommer det noe i konsolen? Nei, det er ikke helt.
Nice. Da snurde du mot høyre der, ja. Litt grann, litt. Så tyst litt til. Så tyst. Hei, hei. Der tar vi noe. Litt, litt, litt mer, så vi må ha tre. En litt annen måte å gjøre det. Resonere. Holder du opp denne dronen, Torstein? Woo! Tøft.